Og vi kjørte jo veldig hardt fra start. Lagord hadde jo taktikk på det. Skulle prøve å matte ut de andre. Og vi mente at vår styrke var å løpe langt, at det løpet var hardt da. Så vi satte skikkelig fart på det, og Simen Østnesen og Kjetil Ramme satte en veldig trøkk på løpet. Han vi så med Jørgen slapp, han var også bare en minutt bak toppen. Han hadde litt tunge ski, der det var kaldt, sånn som i starten, så fikk han mer og bedre når det ble mer fokus i snart. Det var han utvalget han hadde gjort, men det var de tingene han hadde tenkt. Og han var skikkelig råpen, så vi var på toppen, så satte ikke vi noe sånn veldig fart nedover. Men jeg trodde aldri Jørgen skulle komme opp. Jeg lå bare i feltet der og gjorde aldri noe drajobb. Men det gikk sånn halvfort egentlig nedover hele dagen. Da var jo tjertblikkelsen over der. Og alle vet at det er umulig å komme løs. Når du først har kommet til toppen, så skjer ingenting før du er nede i Molina. Fra toppen skjer ikke noe, for det er slag nedover. Og da er det umulig å komme løs. Så det gikk full fart opp, og så gikk det halvfort helt ned.